Selvsagt er det mest begrepet tryggene. Ikke noe overraskelse nærmere noen påbyggere. Der har Steffen en leder på seg til Støde og Henrik Rød. Da har han selvsagt så langt i denne delen av konkurransen. Det var ikke en time! Han klarer sin backstart 1740, vi vet at han prøver det.